tog farväl med Tyskland. Åkte med en gammal dansk. Klockan fyra precis stod vi mitt i Paris. Och så fick vi snacka fransk. Sade vår plan till och tjo. Alla mode, alla mode. Sade vår plan till och tjo. Alla mode, tjeno. Han føler seg hjemme i Paris, og han gleder seg over å møte våren her i den franske hovedstaden. Lillebjørn Nilsen er i Paris for å fortelle oss en ukjent historie om hvor og hvordan hans sanger egentlig ble til. Oslo-trubaduren fremfor noen trives best i de store metropoler der folk fra all verdens kulturer møtes. Alt jeg har skrevet om Oslo er skrevet i utlandet. Jeg husker jeg leide en musikers leilighet i Hamburg, i Pøseldorf, og skrev Alexander Kiellands plass. Og her i Paris har Lillebjørn Nilsen hentet inspirasjon til sin trolig mest populære vise. Tanta til Beate er en hyllest til den store franske sigøynermusikeren Django Reinhardt og til vandrerfolket, som er de mest europeiske av oss alle. Sigøynernes vandring har gjort at de har tatt til seg musikk fra mange land, mange kulturer. Og så alle kan kjenne igjen noe. Og siden nordmenn kan kjenne igjen noe i Tanta til Beate, så kan de også kjenne igjen noe i all den andre musikken sigøynerne har skapt. Tanta til Beate setter på ei plate med hakk og sår. Hun tenker på den gangen hun var 20 år. Da hun og Ole Willi syns det var så billig på angletær. Og Django Reinhardts ånd lever fortsatt på kaféene i Paris, nærmere 60 år etter hans død. Så det er ikke lett for en musiker fra Norge å hevde at han har diktet en sang som godt kunne vært laget av Django selv. Det er jo litt sånn å eksportere vin til Frankrike. Det morsomme... Altså, jeg har flere ganger gått inn på kaféer her i Paris og hørt plutselig da ba da ba da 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 ba da ba da da, hvor noen sitter og spiller dette. Og noen ganger igjen, ja, da prøvde jeg å forklare det, det er jeg som har komponert det, så jeg sier nei, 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 det kan ikke være det. Caféen Shop du Puce er blitt kalt sigøynerjazzens tempel, og er et stamsted for parisere og tilreisende som elsker Django Reinhardts musikk. På Shop du Puce spiller noen av de fremste tolkerne av gitartrollmannen Django. Og for Lillebjørn er det en selvfølge å besøke kaféen som er viet et av hans store musikalske forbilder. Fordi det er europeisk historie, det er europeisk jazz. Det er faktisk virkelig det eneste virkelig store fotmerket noen europeer har gjort i den formen, altså den improviserte jazzen.
Lillebjørn Nilsen elsker Paris, en by han har kjent siden ungdommen og som han besøker jevnlig. En rastløs puls, en by der moter skapes og forkastes i raskt tempo. Hva har det å gjøre med den tenksomme Lillebjørn, spør du kanskje. Men det er også noe annet med Paris, noe tidløst som aldri går av moten. Og her er han. På hjemmebane. Sånn som alle gamle amerikanske ballader. Come gather around me children and I will tell you a tale. Sett dere her barn, jeg skal fortelle dere en historie. Så blir folk nysgjerrige. Og dette har ikke noe med trender å gjøre, om den typen musikk er inne, om visesang er populært eller ute. Eller. Det å fortelle en historie, det er helt tidløst. Et kresent Paris-publikum tar godt imot Lillebjørn fra Norge, som her på den populære klubben Otoa Maillé i Latinerkvarteret, dit også mange norske tilhengere har funnet veien. Lillebjørn Nilsen, c'est lui qui a ouvert les portes pour la musique tzigane, la musique manouche en Norvège, avec Tante Til Beate. Et après ça, ça a commencé à, enfin, la musique manouche a commencé à être connue de tout le monde. Et même tout le monde reconnaissait cette musique sans savoir que c'est du jazz manouche, mais que c'est grâce à Lillebjørn Nilsen. Ils reconnaissent le style sans l'avoir écouté avant, donc il a fait quelque chose d'énorme. En japansk jente med ukulele kom tilfeldig forbi vårt kafébord og ble vår venn. Slik fikk vi vite hva Lillebjørn heter på japansk. En japanese, Chisai Kuma. Får en flemmen jambos, det med gitar. Jeg vet at du får en flemmen jambos.